her står jeg da I min hytte på Sørlandet ved mellom Risør og Tvedestrand. Og det en hytte som off-grid, det vil si at jeg lager min egen strøm og min egen varme. Og jeg har jo da vann fra et pumpehus I nærheten. Så dette jo en sommerhytte. I dag det faktisk, jeg tror det minus 10 grader ute. Det jo ekstremt sjeldent jeg her om vinteren. Men det systemet som jeg har, det holder I massevis for å lage den strømmen jeg trenger. Det som mitt prosjekt nå jo å få kjøleskapet mitt til å gå på strøm, for det går på gass. Jeg ønsker meg å kvitte meg med all fossil drivstoff I livet mitt, og da neste kjøleskapet på hytta som gjenstår. Som du ser her så går jo da, har jeg montert et panel på taket. Dette et 275-panel, det har jeg utvidet nå I det siste. Jeg har brukt sånne vanlige veggstativer. Jeg har kjøpt et sett med to stykker som jeg har koblet om, og så har jeg brukt det som stativ som står på taket. Så det skal være sånn cirka riktig vinkel I forhold til sola, og den står da syd. Dette et panel som har ganske stor volt. Det vil jeg kanskje advare mot hvis du bruker hytta mye på vinteren, fordi det produserer dårlig med strøm når det lite sol. Men så produserer det desto mer når jeg har sol. Så hvis du har lite sol, så kan det være lurt med flere mindre paneler med lavere volt. Kanskje montert litt forskjellige steder rundt omkring på tak og vegger. Jeg har også et panel på veggen som jeg satt opp midlertidig mens jeg bygget. Det har jeg bare latt stå og også koblet på systemet mitt. Her vi da inne på systemet. Alt koblet på Bluetooth. Og det som litt tøft her at her kan man gå inn og så kan man se produksjonen på solcellepanelen. Skal vi se, det jo ikke veldig mye I dag. Tenker jeg 14-15 watt nå, det jo nok til å holde hytta gående. Og så kan vi gå inn på historie, hva det produsert, og så ser vi nåtid. Her ser vi en ganske kul graf på volt og på watt I forhold til produksjon på panelet. Og så kan jeg gå inn her på skjønten og se produksjonen og hvor mye som på batteriet. Nå har jeg brukt 2% av batteriet siden jeg kom. Jeg har ladet ganske mye utstyr. Og, ja, og så kan jeg også se hva jeg bruker. Vi ser vi bruker nå bare 2 watt. Det en pære og noe sånt noe som står I bar. Så jeg bruker dette Victron-greiene, og det veldig bra, for det snakker godt sammen. Og så slipper jeg masse forskjellige apper. Der kom Bertil også. Bertil! Så kommer da strømmen inn I hytta, og det går da inn I et skap som kombinerer litt forskjellige ting. Her har vi da en MPPT-fordeler som lager den ustabile solstrømmen om til fast 12 volt, som går inn I et batteri. Så jeg bytta ut det batteriet som var, når jeg skal nå over til solceller, så over til, til å bruke 220 volt på kjøleskap, så trenger jeg stabil 220 volt strøm. Og da fant jeg ut at et vanlig AGM-batteri, det fungerer litt for dårlig, fordi når det lav spenning, altså når batteriet begynner å bli tolt, så går spenningen ned, og da klarer du ikke å drive et 220 volt system. Så et litiumbatteri jo det man trenger, og jeg har da koblet på et 225 ampere litiumbatteri. Dette var noe rimeligere jeg fant. Du får disse som lager varme og har varmepaneler og sånt nå, så, hvis du lader om vinteren. Til mitt bruk så jo ikke det nødvendig. Jeg trenger egentlig bare stort sett strøm om sommeren, men batteriet lader jo selv om det kaldt.
Men det lader altså ikke veldig mye, og det funker helt ok for meg. Man har jo to typer batterier. Det jo I litium. Det ene jo prismatiske celler. De ligger som sånne små poser innover I batteriet. Og så har du sirkulære, som sånn som vi kjenner batterier fra Walkman-batterier og sånt nå, som en liten sylinder. Begge deler har fordeler og bakdeler. Kan si at de sylindriske cellene jo lettere å kjøle ned og varme opp, for det en del avstand rundt det, lett å komme til hele batteriet. Og så de rimeligere ofte, men så tar de litt mer plass og kanskje veier litt mer. Det mesteparten av det som lages I dag prismatiske celler. Og I båten har jeg prismatiske celler. Litt av bakdelen ofte at disse prismatiske cellene ikke kan lades like fort opp, men det har jo ingenting å si I en hytte. Så går da dette over I et fordelingspanel med tre kurser som 12 volt. Og det har jeg koblet opp tidligere, det har jeg brukt I mange år. Det jeg nå skal gjøre at jeg går rett ut av denne Victron Easy Solar systemet. Og den har da også I tillegg til en MPPT, så har den en innebygd inverter. Sånn at, at strømmen kobles om til 220 volt. Og så har jeg da tre sikringer ut som ferdig koblet. Så jeg kan lage tre kurser, og det har jeg tenkt å gjøre. Jeg har allerede koblet på en kurs her nå, hvor jeg lader iPaden. Og så skal jeg lage et ledningssystem inn til kjøkkenet og ned til stua med to uttak. Så det egentlig systemet. Så det jeg skal gjøre nå å trekke ledninger til de tre kursene. En til kjøleskap, en til stue og en som bare her. Og så koble på kontakter. Og så skal jeg ta og gjøre dette, og så skal vi ja, så har vi et 220 volt system. Og dette faktisk lov å koble selv. Det kontakten må en elektriker koble på, men resten jo ferdig koblet, og det det som så genialt med dette systemet. Og da det masse ting vi skal tenke på, og det tar vi I neste episode.